Nå skal du få høre det som antageligvis algeforskningen sin vakreste kjærlighetshistorie. Det hele starter i 1855. Da blir det født en fåmælt liten gutt i Borge i Lofoten som heter Mikael Heggelund Fossli. Han levende opptatt av planter og dyr, men fornuften rår, og han utdanner seg til telegrafist. Telegrafi for de som ikke kjent med det, et kommunikasjonssystem hvor man sender meldinger via radio. Men når Mikael ganske nyutdannet, kommer Amors pile og skyter han inn på en ny karrierevei. Han på ferie i heimbygda, på besøk hos noen, og der møter han guvernanta Anna Jensen fra Drammen. Jeg ser det tydelig for meg. Mikael fanger Annas blikk, og hun tenker, han der vil jeg ha. Men hvordan i all verdens rike kaprer jeg han? Jeg vet ikke hvordan det var i andre halvdel av 1800-tallet i Lofoten, men det var antageligvis ikke all verdens å bedrive kveldene med. Så hun tar det hun har, og det hun har, det et album av presset alger. Kanskje noe av det her. Ikke et vident kjent sjekketriks, men et godt valg i denne situasjonen. For Mikael falt pladask for både hun og algene. Men som i enhver god kjærlighetshistorie, så tar det litt tid før Anna får Mikael. Han forfølger kjærligheten til algene først. Det går ikke så bra. Han samler masse, men klarer ikke ta vare på samlingen. Alger kan nemlig være litt vrien, og han har ikke peiling hva han driver på med. Som enhver nerd med respekt for seg selv, kaster han da alt han har i hendene, flytter til Oslo, får seg ny jobb og bruker all fritiden sin på Botanisk museum. Der får han tilgang til algebøker, algesamlinger og veiledning fra professor Schubler, en av de fremste ekspertene på feltet. Allerede året etter at han hadde flyttet til Oslo, har han omorganisert algesamlinger og gitt ut sitt første vitenskapelige arbeid. Det voldsomt imponerende for en som samtidig jobber fulltid som telegrafist. På volumet av arbeid han har klart å gjøre, det tydelig at han ikke bare jobber seg gjennom dagen, men også tar natta til hjelp. Ofte. Etter 5 år med strålende arbeid får Mikael ny jobb på Tromsø museum og kan endelig drive med alger på fulltid. Og hva gjør han med ny titel, drømmejobben, hjem og stødig lønn? Jo, endelig frir han til Anna. Hun sier ja, og de gifter seg i en alder av 30 år. På denne tida tok Mikael seg flere turer til Finnmark for å studere havalger. Han gjorde en grundig jobb, for til dags dato algene langs Finnmarkskysten de vi vet mest om i Norge. Jeg fryser på fingrene bare jeg tenker på hvordan det må ha vært å drive med feltarbeid i iskaldt Finnmarkshav, i alskens vær, med kun klærne de hadde på 1800-tallet til å beskytte seg. Kanskje begynner han å lengte sørover til mildere klima. 7 år etter at Mikael flyttet til Tromsø, så får han ny jobb på Vitenskapsmuseet, som etter hvert blir en del av NTNU. Han har gjort vanvittig med arbeid i løpet av årene nordpå, så alt tyder på at han fortsatt jobber gjennom natta. Selv om han og Anna har rukket å få 4 unger. Det skal også etter hvert vise seg at beinhardt arbeid, natt og dag i iskaldt vann i vekslende vær tærer på helsa, og det merker Mikael også. I 1908 så sier han til en venn og kollega at han redd for at han ikke rekker å gjøre ferdig arbeidet sitt før han dør. Til Anna og ungene så sier han likevel ingenting, fordi han ikke vil bekymre dem. Men dessverre så får han rett i at det gikk mot slutten, og i 1909 så dør han 54 år gammel. Man kan riktig nok spørre seg om han noensinne ville følt seg ferdig. Han hadde jo allerede publisert en haug med vitenskapelige verk og beskrevet over 500 arter. Kalkalgesamlingen til Vitenskapsmuseet stor og betydningsfull, også i verdenssammenheng, og det det Mikael Fossli som har æra for. Hvis du vil teste om en kalkalgeforsker proff, så trenger du bare stille ett eneste spørsmål. Hvor ligger Trondheim? Hvis de ikke vet det, så de ferske jobben.
Allikevel synes jeg det fineste Mikael har etterlatt seg, var boka han ga til Anna i den tiden de var forlovet. Den inneholder de vakreste algene han kunne finne, og kun de eksemplarene han lyktes best med å preparere pent på papiret. Altså, algene i denne boka er satt sammen av de fineste preparatene og de vakreste algene med de flotteste fargene. Kun alger som kunne presses flat fikk være med for at boka ikke skulle bule ut av permen. Vi er takknemlige for alt arbeidet til Mikael, men vi er også takknemlige for Anna, som både introduserte han for algene og gjorde alt på hjemmebane, sånn at han kunne jobbe døgnet rundt og fortsatt ha et varmt måltid og et rent hjem. Og det var historien om hvordan en kjærlighetshistorie i Lofoten førte til algeforskning i verdensklasse.